det handler også om å være 50. Vi føler at ting er ferdig, vi har lagt tilbake, vi har lagt bak oss en hel masse, men så er alle mulighetene der likevel. Hvilket liv har du hatt? Hvor mye av livet har du brukt opp? Og hva er mulighetene dine for å fortsette videre?